Du skjønner det, Sølvi, at jeg har en aldri så liten ambisjon. Jeg har aldri sunget noe sammen med deg. Nei, du har visst ikke. Her har det skjedd så mye rart i dag. Jeg synger vanligvis sånne litt sånne tømmerhoggere og fiskere og sånn. Litt robuste ting. Jeg kunne tenke meg å synge noe sånn litt sånn Janet McDonald og hva heter den fra Nelson Eddy og sånne, sånne litt romantiske greier. Det kunne vært hyggelig. Forstår du meg? Bør jeg forstå deg? Bør jeg forstå deg i alltid? Bør jeg få deg med meg i hvert hjerteslag? Bør jeg forstå deg som jeg at i rot var rullen? Det er i grunnen mitt yndlingsfag. Bør jeg forstå deg, kjenne hvor godt vi går sammen? Ta som en gåve dette at vi er i lag. Har du ikke merket at jeg er langt mindre fra mann for deg enn før? Alt som jeg har lært om deg og har fått mer kjært deg for meg. Det er sagt fra gamle dager som et ordtak eller sted at du lærer litt så lenge du har noen til elev. Fra vår første time sammen var det jeg som lærte mest, og nå kan jeg mer enn mange i det fag jeg liker best. Bør jeg forstå deg? Bør jeg forstå deg? Kjenne hvor godt all som er gåve, det er vi er i lag. Har du ikke merket at jeg er langt mindre fra man for deg enn før? Med alt som jeg har lært om deg og har fått mer kjært dag. Og så møtes vi igjen her i samme studio den 8. april. Takk for i kveld.